Let's start at the beginning. This is Roger Brown, corporate headhunter. Addicted to luxury, buried in debt, and hiding a secret life. And this is the man. Claes Kaju. With a deadly past. Det er som man har sett på film. Tror man, Roger, det er det du ikke ser på film. And a priceless secret. Claes Greve har et ekte rubens. Hvor mye tror du det er verdt? Kanskje 100. Du er kandidat. De lavede de her mikroskopiske sendere. Roger! Den fester sig på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Det ser sliten ut. Er det noe?